Första kursen var det här. Ja, vart det? Så. Ja, vart det? Var det så som du hade trott när du startade? Ja. Jag vet inte. Jo, det var väl det. Jag har hört att du har varit lite längre framme. Och lite mer konkurrens. Det var artigt nu på slutet när vi hade ett litet mål. Fick dock en liten upptur på slutet då? Ja. Hvordan kjentes det, Magne? Jeg kom endelig ordentlig i gang på slutten først. Nei, det var godt når vi først begynte. Vi hørte jo at vi hadde tatt en 50 minutter på et lag fra Solovommet til Gargia, så da trodde vi bare maks for å ta dem igjen, og så tok vi dem igjen ganske tidlig, så da gikk vi på beste tid. Det var tungt. Det var syre. Syre fra Kronstad hit. Og Jørn, du står her med... Ikke noe hjelm og ikke sykkelsko. Hva som har skjedd? Nei, jeg har dutt og slått meg. Maks uflaks. Fortell hva som skjedde. Kom inn ned og bakke og var litt trøtt og kanskje litt uoppmerksom. Og da gikk det galt og klarte liksom ikke å redde meg inn. Så det var med hodet først rett i en steg. Ville, nå begynner jeg padlinga straks. Ja, ganske forslått. Nå begynner jeg padlinga straks. Men det har vært på leger selv. Det har vært i orden. Ja, hva har dere lært av denne turen som lag? Nei, holde humøret oppe, ha nok utstyr med neste gang, kanskje reservedekk i hvert fall. Ellers så... Kanskje ha en liten hjemmekampør på utstyret. Ja. Liten hjemmekjøring. Enig det. Dere er jo bare 19 år. De som vinner er jo dobbelt så gammel enn dere, han Stig. Han er 45. Dere har mange år å gjøre det på. Ja, vent i 25 år, så blir det seier. Stiller dere opp igjen? Ja, kanskje. Det får tid å vise. Og Martin her og heia, det er bra. Ja, hva det verste var underveis? Det verste? Ja, problemer med sykkel. Problemer med sykkel. Eller sykkel? Ja. Eller når Jørn skadet seg, det var heller ikke bra. Men det er en del av gamet. Jeg kan ikke gjøre noe med det, i etterkant. Hva gjorde dere for å holde motivasjonen oppe? Nei, prate med andre lag og... Du gjør det ganske positivt hele veien, alle sammen. Lykke til. Sov godt. Ja.